Endlich! Wie? Diamant! Bring Diamant und Glück und Mut, was du da, sind die Küchen aus der Schiene hier lang. Wie? Nein, ein Haar kommt im Sabeltann. Muss mal Lena. Ja, wenn ich auch noch gedacht habe, sie ist geschickt. Du kommst, Kaptein! Armee, wenn sie die Ärzte! Ah, du bist eine fantastische Bände, die er tötet hat! Ja, dette var andre bolleskakken. Ikke andre boller, kaptein. Kjøttboller. Ta, kom deg ombord, men hvis du serverer meg som hvis vi grammer råttekjøtt på neste tokt, så serverer jeg deg til heiene. Det forstått? Jeg lover på tro og ære, kaptein. Vi kaster oss, alle våre bord. Hvor ser oss, kaptein, sa han sa. Merke og skuter og ski, så de skjønner at jeg til. Slår, vi seiler nå i natt. Farvel, å farvel.